glede seg. Jarl Tore fra Fuglestad, det noen som langt ut der nede. Det har vi den røde BMW'en fra Elsbyn. Og Hansson, vi har han Jim Remi som kjører ut der nede og blir stående. Jim Remi må bryte og gi seg der nede. Synd for han Jim, men han Jarl Tore og han Jim Rune. Har lønt å kjøre A-finale. Så har vi to svensker, vi har hatt Lien som går ut og kjører alternativ. Vi gjelder ut og gjør seg ferdig med alternativ, og der fikk vi han med sin S40 fikk en snurring der nede og bøste selvfølgelig viktige sekund og må ta opp jakta igjen, men han har Lien rett bak seg nå. Spral har tatt grepet. Vi har en Johansson som har passert av Jim Rune, er oppe på en andre. Vi burde vært å kjøre alternativ. Gjort seg ferdig med alternativet, han Jim Rune. Og han Johansson gjorde seg ferdig nå. De to biler fremst, bilene har ikke kjørt alternativ, men de i ferd med å fastgrepe og lage seg en luka. Der ser vi han begge to velger å kjøre hovedsporet også nå. Alle de bilene som har tatt hjemme i Nakedalen, og det ser ut som du har tenkt å innvide. Alle er så lite utgave. Jim Rune tror jeg har punktert på ett framhjul. Tror nok derfor han Jim Rune kom litt bakpå her. Ser vi han vår svenske venn, han Jarl Tore kjører hovedsporet og tar løs på sin siste runde og skal kjøre alternativt da. Vi har stoppet og Jim Rune plages med litt lite luft nederst i dekket. Jarl Tore, nå skal du kjøre alternativt, men du har en god time på veien. Hvem som har gjort det, etc. Du vet du leder nå, men det sklir rundt autovernet. Inntil dommen, ikke autovernet. Følg kurs, gassa! Det samme tekst som fungerer i hans. Victor Johansen er fra Elfyn, og det var det fra Elfyn. Hvor er Victor Johansen fra Elfyn? Og vi må ha han Jim Rune Fuglestad i mål, og vi må ha bort bilen fra Jim Rune Jam før vi setter ut A-finale i den store plassen. Ja.